ganske velkommen at Klas 960 da, på med plogkjøring. Ja, hvordan det å sitte til fjells med denne doningen? Jo, det fint det. Behagelig skyss å kjøre. Nå har jeg fått vinterutrustning på hytta, så jeg har fått tjukk frontrute, så snøen legger seg nesten litt på lenger. Bare så vidt brukt varmen i vinduespusseren etter jeg fikk den tjukke frontruta, så det var helt ideelt. Det krever noen tilpassninger for å være en god kjørenhet her oppe på fjellet. Det gjør det. Det ikke bare å ta en vanlig jordbrukstraktor og sparke på snøplogen og kjøre. Det litt tilpassninger, ja. Fortell litt om arbeidsgiveren din og hva de driver med oppe på fjellet her. Her arbeidsgiveren min er Pil AS. Det en utmarkseiendom på 250 000 mål. Driver mye med, det mye setrer inne her, ellers det levebrød våre, så turisme og hyttefolk da. Så da gjelder det å få dem til å komme fram og få tilgang til fjellet? Ja. Det jo sommeren så det mye beitedyr inne her, og da går traktoren i vegvedlikehold på gruskjøring og drar med oss en etterslepende veghøbbel. Det jo jobbet to, delvis tre menn hele sommeren på hovedvegnettet, og så det hytteveger som skal vedlikeholdes på sommeren. Det nok å gjøre. Hvor mange kilometer med veistrekninger det dere rår over? Vi har 12 mil med hovedvegnett, og så det hytteveger i hytteområdet, helt ifra Sjusjøen, Aksjøen, Jøsheim, Hammarsetterøgda, så det Øyungen og Skvaldra. Sammeren da leier vi med oss en traktor med henger som med å kjøre unna litt på gravmaskinen og dreier en veghøbel. Det blir jo noen avstander, så dere har innrettet dere litt sånn at tilgang til masser blant annet er litt underveis her. Ja, vi har knuset grus på tre plasser inne her, så det blir kortere avstand å kjøre det ut av, ferdig masse på vegen. Og for din del så det rett og slett maskinkjøring dag ut, dag inn, året rundt? Det maskinkjøring og vedlikehold og maskiner og det jo litt grann på våren så det jo tiende stikkrenner og diverse da vet du, så høsten da setter vi på noen brøytestikk og det noe hele tiden. Kan vi få at det til å gå og tusle og gå hele tiden, så da må vi inn her over dag og få gjort noe. Hva har oppgaven vært i dag? I dag har jeg øvlet litt veg. Vi klunner litt med såla på snøplogkjøringen, for vi har dessverre ikke hatt, høres rart ut, men vi har dessverre ikke hatt regnvær, så vi kjører kun på sammentrøkt snø, og den som dere ser på veg. Vegbanen vår så flaser det til, det løsner og flaser til. Så vi har litt kavlet og humpet til veg nå da, men... Og da etter at det høvlet, så det greit å få det du har ja, da kjører ut det løser slik at bilen ikke tråker ned, altså det... Det blir glattere hvis den får kjørt plogen i et par tre turer, så blir det glattere enn det ser ut for det nå da, for nå ser du plogen går og hopper og hakker hatt i sår i vegbanen etter øvninga. Det glatter seg ut etter hvert. Det blir kanskje ikke det mest spektakulære bildet med tanke på mye snø i plogen da, men det en opplevelse å sitte her når det virkelig laver ned og blir mye snømengder. Ja, det det. Så... Du får komme hatt en dag, så skal du få bli med på ordentlig dårlig vær. det så dere klarer å holde åpent her hele vinteren, eller sånn? Ja, det sjelden vi må stenge. Det meget sjelden. Det det. Vi
Hvis vi stenger så det på grunn til at vi ikke ser langt nok foran, så det rett og slett farlig. Plutselig det en bil som står parkert, og kan det gå gærlig hvis vi ikke ser langt nok foran oss. Vi ligger mellom 35 og 40 km i timen, og så det en 12-15 tonn som skal stoppes på ratt, bare 2-3 meter, så da går det ofte gærlig da, vet du. Da det bedre å stå rolig. Da det bedre å stå rolig til vær har roa seg. Du har jo kjørt lastebil i mange år, men første vinter med traktor, hvordan har den overgangen vært? Jo, den går bra da. Jeg trodde egentlig det skulle ha vært en litt større overgang enn det men jeg har jo kjørt traktor i mange år før da. Jeg er jo oppvokst inn på en gal, og før jeg ble fast ansatt inn i her, så kjørte jeg helgeavløsning på en Fendt. Så jeg er jo litt vant med det, men det mange år siden, så... Men det går seg til. Hva inntrykket etter å ha kjørt nærmere 300 timer i en aksjon? Inntrykket en kjempebra traktor. Det krefter i massevis. Det jo kvalitet at det det jeg ikke tvil om den da. Det jo klart en lastebil byr jo på en litt annen type hyttekomfort, og det jo en litt annen størrelse på denne hytta, men hvordan det å gjøre seg kjent og betjeninga inni her? Og det jo så mye rart vært på så her nye traktorer, men det kommer etter hvert mer og mer. Du finner fram i mener og får justert på det du skal. Det en Even Børke som har solgt den her, og han har jo sagt at de bare må ringe, men jeg har ikke ringt så mange ganger enda. Så det må være en bra ting det da. Hvordan synes du det å betjene traktoren og kjøre? Det en lettkjørt traktor. Betjeningen sitter fint plassert. Det eneste er noen brytere bak her som jeg må vri meg for å finne hatt, men det kommer vel etter hvert da. Så, nei, det ikke noe fare. Dette går så det griner. Du nevner at dere et par faste ansatte. Dere jobber 8-4, eller hvordan? Det stemmer jo litt dårlig overens med hver 8-10, da. Hvordan? Er det går opp disse hverdagen? Nei, det blir noe overtid, det klart det. Men da avspasser vi litt, og så får vi litt utbetalt, så det går opp i opp. Det innenfor loven. Det klart det. Det ingen vits å reise inn i her nå, det 30 kuldegrader om vinteren. Vet du, da det ikke så mye å finne jeg på, så da kan bare hjemme og bære ved og fyre. Even Børke, han har jo vært inne her i noen vintre nå med traktorer og snøfreser og stiller opp for oss. Vi har lånt noen traktorer i flere uker på vinteren, så han har jo fortjent et salg han egentlig, ja. Det har blitt en tradisjon at hver vinter så stiller dere med veier til disposisjon, og så blir det laget vinterdemo inn på Rikshagefjellet. Ja. Og det synes jeg bare er hyggelig og positivt, fordi at det drar jo med seg noe trafikk og folk, og kanskje noen kommer at de vil kjøpe seg i hytten her og slik da. Det jo litt slik også. Så det et artig arrangement? Det jo et artig arrangement. Det jo et arrangement som vi driver med til hverdagen selv da, vet du. Så det et interessant tema. Veldig interessant. Nå sitter vi og kjører diagonalplog, men dere har et lite arsenal av ulikt utstyr og rover med tanke på veivedlikeholdet. Ja, da vi må ha litt grann av utstyr. Vi har spisplogger som vi setter på, da, vet du, når det blir mye snø, så vi feirer gjennom i stripe midt i veien om morgenen, så fått litt høl. Det er nok smart å kjøre spisplog. Vi skulle egentlig gjort det mye mer, for
Jeg ser det når det bløt tung snø, så går det mindre diesel når vi kjører opp et høl med spisplogen først, så... Vi driver og skal kjøpe oss en ny spisplog nå, så jeg tror jeg kommer til å bruke den mye mer, for det koster noen penger det vi driver med her, da. Når du ligger nå i 35-40 kilometer, så går den på noen 1300 omdreininger. Hvordan er dieselforbruket på denne? Ja, i snitt ser jeg ut for når jeg freser litt parkeringer og kjører plog, så ligger den på den 18 liter i timen. Det synes jeg kanskje er ganske mye, så hvis den får kjørt denne spisplogen en tur først, så tror jeg den kan spare en par liter i timen med den. Selv om du da kjører en gang til? Ja. Du må jo kjøre to ture med diagonalskjær, da, vet du. Vegen er jo litt for bred til å klare det med en tur. Du har jo 445 hester til rådighet, da. Det trengs til tider, eller er det sånn at det er litt krefter til overs med en så stor traktor? Nei, til tider så trenger jeg for å kjøre opp fra Bjønnåsen, så selv om jeg kjører første turen nedover, så har jeg brukt for krefter på turen oppåt der mange ganger. Det ligger litt snø. Ofte om morgenen vi kommer, så kan det ligge 15-20 cm i vegbanen vår. Så vet du. Hva er det som har gjort at du har hatt denne jobben i mange år og trives inn på fjellet her? Trives i bransjen. Trives i fjellet. Jeg jobber jo ute i naturen. Det er jo naturopplevelser, ja. Selv om vi sitter i en maskin. Ja, ja. Så har jeg en kjempetrivelig arbeidsgiver. Hører aldri noe ifra dem angående jobben vi har gjort med brøyting og slike ting. Hører vi noe, så er det positivt. Da. Positivt tilbakemelding. Det er ikke hver dag for en som driver med snøbrøyting. Nei, det er mye rart å høre der. Nei, ved å si det sånn, så hadde jeg... Hvis jeg hadde vært i Settel og kjøret brøyting nede i Brumdalen sentrum, så hadde jeg sagt nei takk med en gang. Trafikken og rundkjøringer og kantsteiner og... Ja, da blir det noe annet å sitte opp på disse fjellveiene, ja. Ja. Jeg styrer arbeidsdagen vår litt selv, da, vet du. Gjør jo det. Og da er det... Gjerne deres vurderinger som ligger til grunn for hva som bør gjøres eller skal gjøres. Ja, ja. Det er jo det. Batteripakka, batteriet lett tilgjengelig. Det mye finurlige løsninger. Det er også å få bruke belte, så vi tar sikkerheten på stort alvor. Er det noe ved traktoren du vil framheve som du synes er bra eller trives godt med? Ja, det er traktoren. Det er god fjøring på den. På framakslingen er det jo fjøringen, den synes jeg er kjempefin. Det er det.
Nei, det sikkert flere ting, da. Jeg har ikke kjørt så mange modeller. Jeg har kjørt den der 15 vi har da, så sagt, men... Hvor mange timer i løpet av året det cirka dere regner med at det kommer til å gå? Nei, denne kommer nok rett til å gå langt over, tror jeg, et par 1200 timer, tenker jeg. Man må jo, det som du var inne på, litt med vedlikehold, man må jo være flink med det da, for at denne maskinen skal kunne gå kontinuerlig uten stopp. Ja da. Det må vaskes og smørjas og stelles, men litt nunge. Hvordan synes du det å gjøre vedlikehold? Jo, det synes jeg ordentlig. Det. Vi har jo et fint verste nede på Brummensager, like at ja, om vinteren så er det jo satt vi det inn hver kveld, og så er det jo smeltet og snørent om morgenen når vi skal starte opp at. Det er jo kjempebra da. Og selve traktoren er enkel å komme til eller gjøre det du trenger for min? Ja da, det er lett tilgjengelig, smørepunkter og løfte opp fra panseret så er det inne på radiatorer og luftfilter med en gang. Når vi nevner luftfilter da, så har vi har Klasen jobb å gjøre der når det gjelder vinter brøytetraktor, for at jeg drar inn alt for mye løsene inn i luftfiltret, så det tetter seg til is og snø. Ordner med seg å ha to filtre, så når vi parkerer for kvelden, så tar vi ut filtret og setter det til tørk, og så står panseret åpent til tørk om natta, og så setter inn at det filter nummer to dagen etter. Jeg tror de skal se litt på hvordan de har gjort det med lastebil her, for her har de Mercedes har jo bygd en kanal inn imot motoren, så de tar inn lufta over motoren. Og Volvo og Scania har jo ikke snorkler som går opp på siden på hjørnet på hytta. Plogbetjeningen har jeg på spaken her, det er veldig enkelt. Jeg sitter nesten bare for å holde inn, bare for å ha hendene en stand. Men jeg har sving på plogen, så jeg kan svinge den ut og gjøre den litt bredere i svingen. For svingen er jo stort sett bredere enn rettstrekka. Et kamera så jeg kan se når jeg monterer plogen. Det er jo veldig fint å ha. Slipper du å sitte og vride på siden og kikke. Så har jeg et kamera på bakskjermen som filmer snøfreseren, men dette blir jo borte i snø, så jeg har fått kjørt litt grann om dagen da. Så du må vride likevel, blomme litt bakover. Jeg skal være ærlig på det at når jeg fikk energisen så fant jeg ut at jeg var født litt for tidlig, for det var nok en stor fordel om som fikk data, de spiller på dataspill når de var 8-10 år gammel og lek. Jeg har aldri spilt på data, ja, altså. Da ble det noe trøkking. Det ble noe trøkking, og klødde meg mye i huet. Jeg kan jo nevne deg i forbindelse med betjeninger og kjøring og lekt, at vi fikk jo at det er sent i øst, men vi rakk så vidt å gjøre en tur med tilhengeren med et tungt lass bak, og motorbremsen på det her, det er fantastisk. Vi kjører utoverbakker med 19-20 tonn oppi den engeren, så var ikke bort på bremsepedalen, eller holdt den på kjørespaken her, utover det hele. Så der ble jeg overrasket over. Det går ifra 40 til 0 på noen sekunder.